Ja, Marius Øybråten, hva skal vi si etter 0-1 for Linfield i Belfast? Nei, det ble brutalt da, med tanke på den situasjonen som førte til målet imot. Så ja, det er tøft å stå i det, men man må bare riste det av seg så godt det går, og så er det bra at det kommer en kamp tilpass mye om en uke. Ja, du mistet ballen her i forkant av skåringen deres, men var og snek litt i garderoben her etter kampen, og guttene har deg i ryggen og forteller at det ikke kun din skyld at det går som det går i dag. Hva tenker du om det? Ja, nei, det oppsummerer jo, eller beskriver jo den kulturen vi har veldig, veldig bra, det du sier der, og så er det menneskelig å gjøre feil. Det er ikke første gang folk har gjort feil, men vi hadde jo en lignende situasjon i fjor mot Pristina, var det vel, så nei da, det er godt at det ikke er over, og det er en hjemmekamp til, så vi har alle muligheter her, men vi må heve kvaliteten på enkelte faser i spillet betraktelig for å kunne gå videre. Ja, du sier det er ikke over, og det er jo ikke det, men nå må dere score to mål og holde nullen i minst da, for å holde liv i Champions League-drømmen på Aspmyra i dag, og så skaper dere en del sjanser, men ballen vil ikke inn, og vi har sett at akkurat det har vært et litt sånn, ja, man skal si litt vanskelig i år å skape de her sjansene. Har dere det som skal til for å snu dette i Bodø? Ja, det er klart, og samtidig så skal ikke jeg stå her høy og mørk i kveld og begynne å peke på hva vi gjør på siste tredjedel. Jeg får først og fremst ansvar for det jeg gjorde bakover med tanke på den ene situasjonen jeg har ført til mål imot. Og så er vi optimister selvfølgelig. Vi vet at vi har kvaliteten inne til å heve enkelte situasjoner betraktelig. Så det er vi innforstått med, og det aktiverer vi å gjøre noe med. Ja, for på Aspmyra så er det aldri enkelt å komme, uansett hvem det er. Det har vi vist mange ganger før. Så hva tenker du foran returoppgjøret? Nå kommer det selvfølgelig en kamp mot Jerv før det, da, som du sikkert tenker på. Men godt at det ikke er over denne kampen her mot Linfield ennå i alle fall. Nei da, på ingen måte. Det, når du opplever en dag som det her, så er det fint at kampene kommer tett, så du får ristet det av deg så fort som mulig. Så det er som du sier, Jerv først, så vi får fokusere på den før vi tar Linfield. Ja, vi gleder oss til to hjemmekamper på rappen i uka som kommer. Lykke til. Takk.